her, folka. Velkommen til en ny video. I dag er jeg her med Lisa. Lisa Teige. Oi, oi, oi. Og de fleste kjenner jo kanskje deg best fra den lille kortfilmen du lagde om dansing i ballett. Ja, det er jo veldig, veldig kult. Jeg har sett den, det var veldig kult. Men de fleste kjenner deg best fra Skam. Ja. Men nå er du ute med en ny film. Yes, min første film. Ja. Også fra kortfilmen da. Ja. Du er jo hovedperson. Ja. Det er ganske kult. Det er veldig stas. Hva er det den, kan du ikke fortelle sånn kort hva den handler om? Jo, det er jo en dansefilm som handler om Amalia, som jeg spiller. Som går på Valkyrien, på en danselinje, og drømmer om å bli danser. Og så bor hun på vestkanten. Og så en dag når hun kommer hjem, så må de pakke alle sakene sine, for faren har gått konkurs. Og så må de flytte til østkanten. Ja, og der møter hun da Mikael. Mm. Og så prikk, prikk, prikk. Må ikke avsløre. Nei, det er sant. Og der starter mye drama og diverse. Ja, masse drama. Ja, ja, ja. Og så heter den Battle, det er jo... Jeg lurer på hvorfor det heter den Battle, fordi det er en kamp om indre kamp og dansekamp og ja. Ja, ja. Jeg er dritspent. Jeg skal jo på premieren, og jeg gleder meg skikkelig. Yeah. Dere, før vi starter med denne videoen her, og det har jeg glemt å si forresten. Denne videoen her, jeg skal egentlig være en råd fra Eggstyr. En spesial råd fra Eggstyr, fordi jeg har med meg Lisa. Men på grunn av denne filmen her, så skal jeg ha en konkurranse hvor dere, en av dere, eller to av dere, skal få lov til å bli med på premieren. For å se filmen. Så da må dere gå inn på Instagramen min, som er Agneters, og så må dere finne det bildet her, og så må dere, hva er det de måtte? De måtte tagge en venn, var det det? Kanskje? Det var hyggelig om dere gjør det uansett, da. Gå inn på det bildet, tagge en venn du har lyst til å ha med på premieren, og så er du med i trekningen. Yes, så husk å gjøre det, så blir det bra. Men i dag så skal vi være litt sånn rådgivere. Ja. Har du vært med i rådgiver før? Ja, ikke allerede. Da kommer jo med problemer, og så skal man hjelpe litt til. Hvis de vil, da. Det er ikke alltid man vil ha hjelp, eller? Nei, det er sant. Jeg spurte dere på Instagram om råd, altså knyttet til noen av temaene i filmen, da. Så vi knytter det litt opp mot virkeligheten, og dere der hjemme som kanskje har noen av de samme dilemmaene som i filmen. Og da tenker jeg vi bare kan kjøre i gang med første spørsmål. Jeg har de på mobilen min her, så rutta jeg. Første spørsmål. Hvis du tror en gutt er forelsket i deg, og du er forelsket i han, hva skal du gjøre da? Jeg tror jeg ville gjort det samme som hvis jeg ikke visste at han var forelsket i meg. Bare flørte liksom. Ja, liksom, ja, men hvis du vet selv at du liker han, go for it. Ja, altså jeg tenker i hvert fall bare prøv deg, liksom. Og så går det jo an å snakke med han, eller liksom, så hinte til litt sånn, føler du det samme, liksom. Kjør på. Hvis ikke, så finner man aldri ut. Nei, det er sant faktisk. Man må faktisk prøve. Ja, jeg er skikkelig dårlig på å prøve. Men, ja. Da er jeg råd til det går, da. Ja. Neste spørsmål er, hvordan takler du hatkommentarer? Som er lett å få liksom dritt, da. Mm. Fordi som offentlig person også, så må man jo takle at det kan komme noe dritt. Jeg har jo opplevd det litt sånn her og der. Og du har kanskje det du har, jeg vet ikke. Ja, men jeg synes at vi kan koble godt opp til filmet, fordi Amalie-karakteren får jo ganske mye dritt på slutten for henne. Ja. Nå må ikke vi avslå alt det, men... Førsten går som traileren. Når dere kan se det, skjønner dere litt mer, altså. Men hun får det ganske kjipt. Ja. Og jeg tenker veldig ofte når folk er stygge mot hverandre, så har de kanskje litt kjipt. At det alltid er en grunn til at man, hvorfor man oppfører seg på den måten man gjør. Så jeg tenker, jeg har ofte gode venninner som minner meg på det. Hvis jeg opplever at noen er veldig kjipe mot meg, så sier de at de har kanskje noen problemer i livet sitt. Så man må være ekstra snill med de som faktisk er litt kjipe. Kanskje litt vanskelig med hatkommentarer. Ja, det er sant. Det var hyggelig at du sa det. Ja. Men ja, det er en veldig godt råd da. Ja. Eller i hvert fall å tenke sånn, så man ikke tar det ordentlig til seg. Fordi de sier det kanskje fordi de er sure på noe annet. Eller... Ja. Det er også som hvis man har spist veldig lite i løpet av en dag, så blir man ganske sur. Og da sier man til man ikke mener. Så hvis man får hatkommentarer, så kan man tenke, ja, den er sikkert bare en sulten, hangry person der ute. Men det er veldig bra. Og så bør man bare ikke bry seg om det, og bare tenke, det der er ikke en viktig kommentar for å ta med seg videre. Nei, ikke hør på det. Riktig. Har mistet kontakten med bestevennen min og savner henne sykt, men I don't know what å gjøre. Litt sånn blanding av engelsk og norsk, men mistet kontakten med bestevennen min, og det er litt trist da.
Ja. Men sånn er det jo litt sånn når man bytter skoler og går fra videregående, eller fra ungdomsskolen til videregående, eller altså videre i livet. Men jeg tenker hvis man har vært bestevenner, nå vet jeg ikke hvorfor disse personene ikke er bestevenner lenger, hvis det har skjedd noe dramatisk, eller om man bare sklir vekk hverandre, for det skjer jo veldig ofte. Det er sant. Så tenker jeg, hvis man har vært såpass gode venner, så skal det veldig lite til for at man blir nær igjen. Det er sant. Så det er egentlig bare å plukke opp kontakten og si, hei, savner deg. Det er faktisk veldig. Det er alltid hyggelig melding å få. Ja, hvis det bare er at man mister kontakten, så er det bare å ta kontakten igjen. Mm. Fordi som regel, hvis det ikke har skjedd noe veldig dramatisk, da, så er det jo hyggelig, og da er man plutselig på samme tone igjen med en gang. Mm. Hvordan få bedre selvtillit? Og det her er jo veldig mange, inkludert meg selv, som gått gjennom en, ikke en kamp, men min kamp, nei ikke det. Gjennom, ja, det startet på videregående, tror jeg, da gikk jeg media. Det var det jeg liksom hadde lyst til å drive med. Fant du din vei? Ja, ja. Ikke sant? Og der møtte jeg folk som var litt like, og som var litt sånn nerder som jeg egentlig er. Og så tenkte jeg, vet du hva, det er helt greit det. Masse folk som er sånn, og det er hyggelig. Så fikk man bedre selvtillit, eller mann som jeg fikk bedre selvtillit. Mm. Men ja, det er jo et veldig vanskelig spørsmål. Ja, mitt beste tips er kanskje å finne noe man føler man mestrer. For det er ofte der selvtilliten kommer, når man får noe til. Og blant så kan det være sykt vanskelig, for det er ikke sånn at alle er kjempeflinke i sport, og alle er supersmarte. Man kan jo også være veldig flink til å være en god venn, og få liksom en god følelse av det da, ved å støtte andre. Og da blir man også mer trygg i seg selv, når man får bekreftelse på at noe man gjør er bra. Ja. Og det kan, det kan jo ta lang tid å finne. Ja. Men hvis man leter, så finner man kanskje litt raskere. Det er sant. Ja. Og prøve ut forskjellige ting, altså er du ikke god i tennis, så kanskje du er dritgå i boccia, for eksempel. Det er sånn... Er det som kula? Kule. Ja, det er plutselig så får du selvtillit av det, vet du. Det kan jeg fortelle. Hvordan komme i form uten å trene? Og det her skulle jeg gjerne hatt et råd, ja. Men fordi trening er så kjedelig, tenker jeg. Men jeg har et råd til meg selv også, som jeg tror er bra. Fordi hvis man finner noe som er aktivitet og som er gøy, som for eksempel dansing, så er det trening, men du merker ikke at det er trening, så det er gøy i stedet for. Men trener jeg likevel. Ja, det er jeg veldig enig i. Altså i hvert fall det å bare gå på treningsstudiet er jo ikke for alle, liksom. Mm, mm. Og hvis man, eller jeg, hvis man er glad i skram, så er det kanskje gøy å gå på tur. Og så teste ut nye ting. Sånn, det er faktisk noe som jeg har tenkt til. Hvis, altså jeg skal begynne å trene og sånn, at kanskje jeg burde bare gjøre noe selv om jeg ikke kan det. Så for eksempel teste ut ansiktet. Får du i hvert fall mestringsfølelse når du ikke kan det i det hele tatt, og så kan du bare pitte litt. Ja, hvis man plutselig får til noe. Ja. Det er bra, det skal jeg teste ut. Det er en annen video, plutselig. Hvordan skal jeg vite at jeg har mensen? Dette er jo litt sånn ungdomsrelatert, på topp siden. Ja. Altså, det tror jeg man merker ganske greit. Jeg tror du blør. Ja, det er sant. Ja. Så du merker det sånn, ja. Ja. Og hvis du ikke gjør det, så er det ikke noe. Da er det andre ting. Og det er vel kort og greit. Ja. Og det kan komme når som helst mellom hele livet, holdt jeg på å si. Det kan jeg ikke, men... Hvordan velge når du liker to gutter? Oi, det rammer jeg ikke jeg har vært borte før. Nei, jeg har ikke det. Eller jo, jeg var sammen med to gutter samtidig. På barneskolen. Men det var, de var jo sånn skole og kjære mye saker, altså. Ja, det er sant. Men da tenkte jeg ikke velge, for da var det sånn, ja, begge to, ja. Men vanligvis så er ikke det sånn det funker. Så, men det jeg, mitt råd ville vært, er, nei, hva er det, ja? Jeg tror det er veldig normalt da, for man blir vel kanskje tiltrukket av flere personer, men ja, hvis du er liksom like sterkt forelsket i begge to, det er... Dra på date med begge, og sjekke hvordan det går. Ja, men så henge litt mer med det da, og så se litt an. Hva skal du gjøre hvis alle i klassen mobber noen, og du ikke tør å stå opp imot gruppepresset? Og den er jo veldig vrien, fordi altså, gruppepress er jo noe dritt, særlig hvis man er litt yngre, og ikke tør å være helt seg selv, og tør å si fra. Ja. Ja, og du er sikkert ikke den eneste som tenker det, at dette er feil. Mm. Men det er sikkert flere som ikke tør å si fra på samme måte som deg. Så ja, også er det vel kanskje tips om å gå og si fra til de voksne. Som lærer. Ja, som sikkert har taushetsplikt, og så du kan snakke med uten at de må ta saken videre. Før du har funnet ut, eller vært med på hvordan dere skal løse problemet da. Si fra hvis man ser noen som blir mobba. Kanskje hvis du ikke tør å si fra til de som mobber. Si fra til en av voksne og be de løse. Få noen til hjelp til. Ja. Men husk å si fra, og ikke mobb, folkens. Ja. Det er det viktigste. Og så er det siste spørsmål, som er en historie, alt på å si. Oi.
Oi. Som er, ok. Jeg har kjæreste. Vi er forlovet i en alder av 18 og har vært sammen i 3 år. Vi blir aldri liksom ordentlig kjent og ble kjærester 2 dager etter jeg begynte på skolen hans. Følelsene har jeg det siste dabbet veldig ned og har fått små følelser for en annen. Han liker ikke meg tilbake. Hva skal jeg gjøre? Det er jo kanskje lurt å snakke litt med forloveren din. Prøve å kommunisere kanskje litt bedre. Ja, det var veldig vanskelig. Altså, du liker en annen person. Det er nesten en annen sak, da. Du burde jo i hvert fall snakke med personen du er i et forhold med og er forlovet med. Snakke om deres problemer og si akkurat det du føler at dere ikke er ordentlig kjent og sånne ting. Fordi det kan enda bli bedre, eller kanskje du bare finner ut at det kanskje ikke er riktig. Men det viktigste er jo å snakke om det. Så ikke så blir det jo ikke noe annerledes. Du er veldig ung, så du har masse tid for deg. Det er sant. Det var alle spørsmålene. Jeg føler at vi har kommet med massevis av gode råd til dere der ute. Forhåpentligvis. Ja, hvis det er noe flere ting dere lurer på, så er det jo bare å stille det i kommentarfeltet, så skal jeg prøve å få svart på noen av dem. Og så må dere huske å melde dere på konkurransen på Instagram. Der kan dere vinne festivalbilletter, holdt jeg på å si. Det er det ikke, men premierebilletter til Battle-filmen. Jeg gleder meg skikkelig å se den. Jeg har sett traileren sikkert sånn 4 ganger. Selv om jeg ikke er en danser selv, så synes jeg dansefilmen er dritkult. Ja, men det er veldig mye mer enn en dansefilm også. Ja, ja. Men sånn som Pony og de der step-up-filmene og sånn, det er sånn, det er kult. Og så føler jeg liksom, jeg får skikkelig lyst til å danse når jeg ser sånne filmer. Du danser litt på rommet eller på barn. Ja, ja. Men det gjør jeg litt. Ja, når ingen ser på, så gjør jeg det. Ja, det håper jeg. Det er bare fordi, det er bare fordi jeg har lyst til å lære meg å bli litt mer sånn, få litt mer flow i kroppen, alt jeg på å si. Så det er fint. Så må du litt dansing til. Ja, så det blir bra. Yes, men det var kjempeglad at du ble med på denne videoen her. Ja. Og så hvis dere likte denne videoen, så må dere huske å trykke tommel opp. Da hadde jeg blitt mega glad. Og så ses vi i neste video. Ha det bra. Ha det.